Hei, og velkommen til Høytal Media. Jeg er Alvis, og dette er første gangen jeg skal streame. Jeg tror jeg blir veldig kjekt. Jeg skal spille Strange Horticulture. Det er et spill som jeg aldri har prøvd før, men som jeg har hørt er veldig bra. Så får vi se da om det lever opp til forventningene. Her er det et lite nabolag, ja. Med... Åh, så fine tegninger det var. Strange Horticulture. Ok, så det er en, jeg har en liten butikk da. En liten plantebutikk. Nede i byen. Det var veldig søtt. Ja, så ok, så onkel min, han er død, og han har da... Jeg har arvet butikken fra han. Og jeg har masse sånn rare og litt sånn uvanlige planter da. Så kult. Ok, dag 1. Fredag. Ok, ja, så her er min butikk da på en måte. Min plantebutikk. Til og med en liten katt. Det var så søt. Ok, her. Ja, her. Så her er plantene, da. Så kan jeg liksom trykke på deg. Det var så søte plantene. Går den å gå? Oi. Har vi flere planter? En vatten. Kan det? Hva som skjer hvis jeg trykker på den planten nå, da? Ok, ingenting skjer, men jeg kan dra den. Jeg kan... Ok, så jeg kan liksom forske, få litt nærmere kikk på planta. Huh. Ok, ja, men da vet vi det. Ok, så det her spillet går vel ut på at vi eier en liten plantebutikk, og at det kan komme folk til oss her borte. Og så kan jeg spørre om hjelp til for eksempel forskjellige problemer jeg har da, og så skal vi på en måte fikse det med hjelp av disse medisinske plantene. Ja. Ok, her er det Simone som skriver til oss. Hun har funnet det. Ok, hun har funnet noe interessant. Og så, ja, PS gir hun der Hellbore. Det er i hvert fall et eller annet navn. Det er sikkert katten sin navn, det er en... Good scratch behind the ear. Så da. Klapper katten litt. Ok, så her har vi tre forskjellige ting. The will to explore. Og så en nærmere titta. Og så rising dead. Det er sikkert hvis plantene dør, tipper jeg. Det må vel nesten være det. Ok, så her er katten. Det driver å blinke borti her. Kanskje jeg skal trykke på... Oi! Her kom det Victoria Gray. Jeg må ha gått forbi butikken 100 ganger før, uten å stoppe for å se. For et vakkert plass. For en vakker plass å være. Omringa av plante. Jeg har en litt uvanlig oppgave til deg. Om natten så hører jeg litt sånn viskende stemme. Så jeg hører ikke helt godt, men det kommer ovenfra. Det er ingen som bor der oppe. Det er helt tomt. Så jeg har blitt litt nysgjerrig, og så jeg må finne ut hva jeg sier. Så hun vil ha St. John's Poppy. Så det er en blomst da. Siden jeg ikke har noen peiling på hva som blomst er, så må jeg vel ta en liten titt rundt her. Men først, oi, her står det dra den ut. Ok. Ja, ja. You can drag items from here onto your desk. Da kan jeg ta det her bort da. Forstørrelsesglass. Det er sikkert for å liksom se litt nærmere. Og så her. Ja, her kan jeg skrive navn hvis jeg vet. Hvis jeg har to av samme plante da, så vet jeg at en av deg er, for eksempel her, så kan jeg skrive navn på den. Så jeg vet hva neste blomst er liksom. Det er veldig smart. Ok. Hva slags plante tenker vi da? St. John's Poppy. Kan det være... Det må kanskje være en av de første her. Det var vel det første vi så. Ok, det der er sopp.
tviler på at det er den. Kanskje. Så vi tester med den da. Den var jo veldig fin. Skal vi ta den inn her? Ok. Det lukter ikke som noe jeg har lukta før. Ok. Da vet vi det. Går det an å bruke noe sånn her? Boka? Oi. Rar bok med plante. Ja. Går det an å åpne den? Ja, ok. Ja. Det her er nesten som en sånn ordbok da, på en måte. Med alle, her er forskjellige blomstertyper. Så det var den der jeg skulle ha. St. John's Poppy. Kan jeg trykke inn på der? Ok, så her står det beskrivelse da av plantene. Så da kan jeg se hva det plantet hun har lyst på. Hun Victoria. Ok. Sterke farger på bladene. Og du kan lagre en slags drikk. Sånn at du kan høre bedre. Så det er det hun vil ha da. Den er sterk rødfarge på bladene, og så gul inn i midten da. Det ligner veldig på den da. Jeg tror det er den. Skal vi ta en litt nærmere kikk? Med en god lukt røde. Den er gul i midten. Skal vi se om det er noen andre som også er gule i midten og røde? Den var jo rød, men den var så gul. Så tviler jeg på at det er den. Nei, jeg tror det er den. St. John's Poppy. Er det bare å gi den til Victoria da? Trenger vi noe mer på en måte? Skal vi prøve? Use plant. Ok. Åh, det var jo riktig. Det var jo dritbra. Da klarte vi det. Plant identifier. Ok, så da får vi på en måte en premie da, for at vi klarte det. Collect. Ja, så da får vi en ny på en måte plante i den boka vår da, sånn at vi kan vite mer. Clavillium. Det var fin da. Ok, bra. Da kan vi bare ta det her litt vekk. Den kan bare ligge der. Er det noen andre folk her? David Schaffer. God dag. For noe vær ute. Godt for plantene da, ikke sant? Jeg har fått et brev. Jeg har et brev til deg. Som sa. Her er det brevet han ga oss. Oi. Er det sånn poeng, liksom? Da får vi mer poeng. Oi. Det var litt merkelig skrift. Ok. Gosford. Er det byen vår, liksom? Det er en hatfull by. Jeg har blitt slått og stjelt fra, og ble liksom låget igjen for å dø i gatene. Etter mange dager så var jeg redda av en snill fremmed. Og akkurat når jeg tenkte at jeg skulle dø da, at alt var kjempegale, så begynte jeg å få det bedre i Oi, hei Siri. Her kom Siri på. Det er jo flott. Så bra. Ok, så han har hatt det ganske dårlig da, og så kom noen redde han, og han har fått det bedre etter hvert. Han har blitt bedre. Og når han var liksom på sin recovery journey da, når han prøvde å bli bedre, så fant han, eller så satt han og stirret på noen sterkfarget blomstra, med sånn tårer på en måte. Han stod og grein da, og så, fordi det var faktisk noe fint igjen i verden. Ja, det var et fint brev. Litt vanskelig å forstå, men det var et fint brev. Dette var fra Duncan, Amos Duncan. Da tipper jeg at han vil at vi skal finne de blomstrene, med sterke farger og blomstre. Men det var ikke så masse vi fikk vite om det da. Vi trykker inn på her. Åja, her har vi kort. Ok, det stod noe om Undermere. Men var det der han kom fra?
Nei, det er Undermary. Det her vi er, da. Ja, det er sånn. Da har vi i hvert fall det kartet her. Hæ? Nei, du, jeg har ikke peiling her. Hvordan får vi vekk det her kartet? Trykk på det. Ja. Tar vi rett tilbake inn her. Her var hans brev. Men jeg skjønner ikke helt hva vi skulle finne til han. Han så jo på en veldig fin blomst. Han satt og stirret på en veldig fin blomst. On the northeast corner of the wood. Men det var jo noe med det kartet, da. Sterke farger blomstra. Hvilken blomst her har sterkest farge? Er det en rød der? Eller er det den? Det var jo den vi hadde nå, da. Den der har ganske sterk farge. Den også har ganske sterk farge. Går an å se litt nærmere på den? Nei, det står bare om lukten. Kanskje jeg kan lese litt i boka, da. Går an å bla her? Ok. Vi begynner forbindelsen. Er det veldig mange her? Jeg tror det er ekstremt mange her. Den har vi. Det var den vi hadde nå. Men han vil ha en litt... Det sto bare at den var sterk farge. Er det noe mer som jeg har oversett? Jeg tror det var bare det som sto. Ok, da leser vi videre. Det er en sopp. Det her, det var ikke det. Den er grønn. Sopp. Nei. Foxbøtten. Nei, det er bare grønne. Tviler på at det er den også. Nei, ikke den heller. Jeg tror det her er grønn. Eller gul, så da. Nei. Her var det bare grønne blomster. Den og... The Vibrant. Det var den vi hadde nå, så det kan ikke være den. Er det den da? Nei, det er den der, sant? Den er jo ganske vibrant, den da. Det går jo an. Men jeg tror vi kaller han tilbake. Kanskje han har mer, skal jeg si. Nei, det var en ny. Det var en ny person. Er det dumt? Har vi liksom hoppet over han gamle? Vi går videre til Gilbert her. Han måtte ta en lang vei rundt. Men han er her nå. Han tror ikke på det der søster... Det er heksene. Han driver å snakke om et par hekser og noe greier. Men nå vil han... Nå han kommer her og vil ha noe... Han vil ha en lemon dandy. Ja, det kan vi finne. Det står i boka her. Det så jeg i sted. Lemon dandy. Jeg tror den var litt sånn... Den, ja. Her, ja. Der kan du bruke til medisinske... Påstander og litt sånt. Medisinsk greie. Og så kan du også liksom kurere hjertet. Er det sagt at det blir i hvert fall da. Er det den? Så er den veldig annerledes ut. Eller er det den? Det var liksom uten farge her, men det likna på den. Det gjorde det. Eller er det den? Nei, jeg synes den likna mest. Jeg har hatt på vilspor. Det er vel den. Faintly off-putting, but not overpowering. Lemon dandy. Det må være den. Jeg synes det var ekstremt nærme i hvert fall. Vi prøver. Ja. Ja. Jo, men det er fint. 2 av 3. Han, siste han forsvant, så jeg vet ikke hva som skjedde med han. Å, det ligner på vanilje. Det så ut som vaniljeblomst. Det var veldig søtt. Ok, vi lukker den boka litt. Hei, lille pus. Så søtt. Tenk bare å ha en katt i blomsterbutikken din, liksom. Bare sitte der hele dagen. Det er så søtt. Ok, her dreier vi på her.
Jeg skjønner ikke hva man skal med det kartet her. Det er jo liksom hvor du har vært og sånt, men det var jo ingen sånn pil eller noe på selve kartet. Nei. Nei, jeg venter litt med det kartet, jeg. Jeg tenker vi kan gå videre til neste. Skal vi bare ta vekk litt brev her? Sånn. Ok. Pling, pling. Oi, facelift. Drømmene hennes blir mer virkelige, og jeg så en dame. Fjeset hennes var gjemt bak en maske, og Atmo var en skikkelig skummel, ekkel, skjelettlignende skapning. Den var sånn skikkelig høy, og den drev og så rundt på landskapet. Fjeset var kjempestygt, og det var... Jeg kunne liksom se litt av ansiktsuttrykket. Det så ut som han lo. Men ikke sånn gledelig latter som et unge, men en skikkelig sjuk, ekkel latter som førstebrisen om vinteren. Disse siste ukene har vært, det har vært mye verre, og jeg trenger å sove. Ok, så hun vil ha en plante som hjelper med soving da, sovemedisin. En medisinsk plante. Den heter Forest Campri. Forest, der ja. Vi er så pro nå, vet du. Bare slår opp i boka. Hvis jeg hadde vært så flink å slå opp i ordboka på skolen også, da hadde det blitt sekser i alle fag. Ok. Her, ja. Ja, den blir ofte brukt i sovemedisiner. Ok. Så her er masse små blad. Ok, så mørkeblå med mange sånne små blomster på en måte inni her da. Er det den? Er det? Det må det. Det må det være. Det er vel ingenting som ligner her. Den der var jo litt... Men det må være den mørkeblå. Ta det litt closer inspection. Ok. Det er litt sånn en rar lukt, men ikke kjempeekkel. Ja. Jeg vil si det er den jeg. Use plant. Er det riktig? Vi har jo streak her. Ok, oi, nå har jeg fått en ny. Busterdale. Ok. Sikkert vakkert det. Noen andre folk som har lyst til å komme på vår fredagsåpne butikk? Den gamle hermit. In the winter, the wanderer. Ok, ja, hun vil ha en wandering view. Det er en slags blomster, tydeligvis. Jeg vet ikke om jeg har sett den da. Men om det er noen plass der har det, så er det her på Strange Horticulture. Skal vi se. Oi, var det hele boka? Kanskje det var fremst da? Ja, nå lukker jeg igjen boka. Ok, vi går tilbake igjen. Vi kan gå her, på oversikten. Oi, vi har funnet tre av blomstene her. Hun vil ha Wandering View. Er det det? Oi, det sto ingenting om det her. Men det er en blomstertype. Det må vel det. Hvordan skal jeg finne ut da? Jeg skjønner ikke hva det kartet her vil. Det blinker. Jeg åpner opp kartet. Står ingenting. Skummelt. Neida. Tar vi vekk det. Ok, så vi vet ikke hva Wandering View er. Men, da er det ingen av disse her i hvert fall. Så rart at det ikke sto da. Det er jo ikke den. Ok. Hva står det her da? Er det her noe spesielt? Er det en tegning? Er det noen andre hint rundt omkring her som kan hjelpe oss? Ta den ned der. Nei. Nei, der. Ok. Her har vi en vattenkanne. Kan vi bruke den til noe? Nei. Wandering View. Hvordan kunne den sett ut da?
Jeg har ikke peiling, jeg. Hvordan skal vi finne ut det? Kanskje jeg må sette navn på de blomstene jeg har funnet? Hadde det vært smart? Har jeg fortsatt de blomstene her? Lemon Dandy, hva skjer den? Jo. Da legger jeg en sånn label, da. Et merke på den. Ok, da skal vi skrive her. Lemon Dandy. Oi. Der, ja. Da har vi det klart. Kan ta den med gul, ja. Der, ok, da står det navn på den. Det var kjempefint. Da har vi det. Hvis vi legger det der. Vi fant jo flere blomster. St. John's Poppy. Ok, det var den røde, tror jeg. Ganske sikker. Da er vi på den også. St. John's Poppy. Jeg er ikke sånn helt sikker på at jeg skriver ikke noe, så det får bare være. Men jeg skjønner i hvert fall hva jeg skriver. Så her slår Siri seg på igjen. Det er fint det også. Ok, de to. Og så var det en til. Det var den, ja. Den der. Det var den vi nettopp hadde. Hva var det den heter da? Kanskje vi skal bare gå gjennom og se. Det er lyst til å skrive riktig på navnet deres. Forest Camphrey. Da skriver vi den ned. Forest Camphrey. Ok, det er gule alle sammen deg da. Er det noen andre da som vi ser nå på en måte, som er ganske lett å identifisere? Farmers Clavillium. Det var den vi fikk i sted. Det var den første vi fikk på en måte ny da. Oi, jeg ser det. Det ligner litt. Ja, det var samme. Ser vi? Eller? Eller var det? Det var to der og tre der. Har det noe å si? Det? Nei. Jeg vil ikke si det var samme. Det ligner litt, men det var ikke... Ja, men vi bare har det sånn nå, og så får vi heller skrive navn på det etterpå, når det kommer inn litt flere, tenker jeg. Ok. Hva er det her? Peng? Er det sånn til å lese med? Skal vi ta inn i det, eller? Nei. Nei. Jeg har ikke peiling på hva det er. Ok, men det vi kan da. Hvordan finner vi ut det hun vil ha? Hvordan trykker på hint? Skal vi se hva som skjer? Ok. Så her står det på hintet at jeg ikke har skrivet noe om det her, og da bare jeg går på biblioteket i, om du forstår det, Amble. Det var i hvert fall et eller annet bibliotek i Ambleside, kanskje? Det var ikke på A. Kan det være Ambleside? Ser egentlig sånn ut. Skal vi gå til Ambleside, da? Som vi har et bibliotek her. Hadde det gått sånn? Ja, her. The Library. Ok. Simone, det er hun som jobber for biblioteket. Hun er alltid veldig snill og hjelpsom. Og hun kan gjerne hjelpe deg med, hvis du lurer på hva plantene dine gjør, eller hvor du finner deg da. Så her, skal jeg kjøpe den. Og ja, collect. Da får jeg to ting av henne da. Wandering Blue og Gilded Dendra. Det var den der jeg trengte da. Så flott. Da hokser vi det. Da kan vi reise til biblioteket flere ganger. Det er fint å vite. Så, vi kan legge den tilbake også, egentlig. Wandering Beauty. Da tenker jeg at det står inni her nå. Hva det er vi trenger. Jeg tror det skal gjøre det i hvert fall. Oi, nei, nå lukker jeg igjen. Upsi, upsi. Ja, her er det nye. Ok. Ok, det her er en slags sopp da. Som beveger seg i mørket sakte. Og den kan være... Ja, ok. Så den har sånn gjelle på en måte på undersiden. Og det blir sånn vakre sånn squiggly lines, flowing lines da, på en måte.
sikksakk-mønster. Skal vi se om vi finner det, da. Det var rundt. Det var litt merkelig. Det er jo undersida av soppen, vil jeg tenke meg. Da kan det jo være enten den eller den, tenker jeg, da. Det ser jo ut som han har prikka her, ikke sant? Jeg tenker det. OK. Går det an å sjekke litt mer nærmere på den? Close your inspection. Undersidene er litt skarpe. Jeg sa jo ingenting om det her, så det er ikke sikkert det er Da hadde det kanskje stått mer om prikkene, på en måte. OK. Skal vi sjekke på den andre, da? Den andre soppen. Den så ikke ut som den lukta så godt. Her, ja. Den lukter veldig ekkel, men det sto ingenting om undersida her. Å ja! Her står det «They are also quite hard and sharp earning». Ja, så det er harde og skarpe, da. Det var jo det som sto her, at det var harde. Undersidene er harde og ja, skarpe, da. Og så det ut som det var sånne prikker her. Så da prøver vi den. Wandering view. Ja, men hallo! Det her var jo kjempefint. OK, flott. Der får vi en til. Det er kjempefint, det. OK, skal vi nesten skrive navn på den planta så vi har det? Det var litt vanskelig. OK. Det var Wandering view. Der. Flott. Nå har vi begynt å skrive navn på en del her. Det er fint, det. OK. Her. Ja, nå er vi closed. For det her var liksom én dag. Det her var fredagen. Så nå har vi end day. OK. Ferdig med første dagen på jobb, da. Det gikk jo kjempefint, egentlig. Det var han ene personen som stakk av. Jeg vet ikke hva som skjedde med han. Men utenom det så gikk det ganske bra. Oi. Skal vi trykke på kortet? OK. Det starta nå, fant noe. Okay. Noe det ikke var meningen at hun skulle finne. En bok gjemt vekk i et glemt hjørne av Ambleside bibliotek. Så det var sikkert sånn butikken min starta, da. At jeg fant en bok. Jeg ble inspirert. Kanskje en sånn spill ble laga òg. Ny dag. Dag to. Dette er en lørdag. OK, hva skal jeg gjøre med det her kortet, da? Hvis vi åpner opp her, hva har vi åpna i stad? Ja. Kan jeg legge det inn der, kanskje? Ja. OK, her har vi boka og alle plantene. Og kattebussen ligger fint og koselig her. OK. Er vi klare for litt nye folk, da? Isodore Burbage. Bring Å ja. Gi meg Apis demissus. Og vær kjapp. Katten min har fått Å ja, katten din gir meg allergier. Du må ikke ha sånne dyr i butikken din. Stakkars, han likte ikke katten min. Det var litt slemt. Skal vi gi han blomst da, når han ikke liker katten min? Nei, OK, men ja. Så han vil ha et plantetre som hjelper med allergier, er det det han sier? Og vi vet ikke hva det er. Ja. Skal vi se om det står noe her om en plante som blir brukt mot allergier. Kan vi flytte den litt opp her? Her sto det Nei, ingenting. Det her er magesmerter. Utslett. Åpne opp låsa. Masse styrke. Sovemedisin. Lage vennskap mellom fremmede. Å ja, her er sånn digestive troubles. Ja. Jeg vet ikke hvordan vi sier det på norsk, da, men det er feil, i hvert fall. Tenker jeg. Ja, det er når du skal få i deg mat og svelge mat sånn. Og her er litt sånn gift. Ja. Gift. Det er fint å ha det òg. Nei. Her var det noe annet. Og her er litt sånn hvis du får dårlig hukommelse og sånt. OK.
Nei. Det var liksom ingen av disse som passet helt til det han ville ha, da. Nei. Det var ikke den heller. Har vi fått så mange blomster i boka vår? Det er egentlig litt fint, da. Her hører man bedre, det var den vi hadde i stad. Ok, nei, det var ikke den heller. Da må det nesten være den, da. Insekt. Det er insektspray, liksom. Det får vekk insekter. Men ingenting av det her hadde jo... Å oh, ja! Nei, han skrev jo her hva han ville ha. Apis demissus. Ok. Så vi veit hva han ville ha, da. Men hvorfor står ikke det her, når vi veit hva han ville ha, på en måte? Er det bare for å gjøre det vanskeligere for meg, liksom? Skal vi se om vi finner noe her, da. Er det på tide å gå tilbake til biblioteket? Se om det har noe mer til oss der. Kan hende det har noe. Nei, hun hadde ingenting i dag. Hva som står her, da? Å, det står ting om han. Ok. Han er en rik mann som har fått masse penger fra, men aldri hatt kjærlighet fra foreldrene sine. Stakkar. Han ville vært... Ja, nei, det var ikke så masse spennende, men... Oi, hvem er her? Ga vi henne aldri tingene sine tilbake? Skal vi ta henne først? Går det an? Nei. Da arkiv. Er det noe Nei, det er bare Det er det vi har gjort og sånt, da. Ja. Nei, ok. Og da var ikke det her noe hjelp heller. Det sto ingenting om Apis demissus her. Nei. Hva kan jeg gjøre, da? Hint? Ta en liten hint. Ok. Ok, så Apis demissus, det er på en måte det latinske navnet. Ja, ok. Så da Ja. Da er det enda så her. Eller liksom en i boka. Men det står under her. Å ja, det var så smart. Ok, da finner vi det ganske lett, da. Apis demissus. Ja, her. Candyroot. Nei, er det Ganderoot eller Candy? Ja, ok. Ja, ok. Den er Ja, det var sånn medisinske problemer og sånt, da. Det står ikke noe hvordan den ser ut. Men jeg tipper vi finner den uansett. Er det Nå er det Er det den? Er det den? Eller er den helt annen? Jeg tenker det er en av de to. Det ligner jo mest. Men den her har torne. Jeg tenker den her var kanskje nærmeste. Kan det gi mening? Men det kan hende flere her, da. Vi har jo så masse blomster nå at det kan godt være flere. Jeg syns liksom ikke noen har passa så veldig bra. Men jeg tror det gule passer bedre enn den rosa. Skal vi prøve den, da? Går an å se litt nærmere på den først? The leaves are coarse to touch. Her står det only Ja, det er bare der du kan gjette, da. Blada. Det var noe med bladet der òg, da. Altså, vi kan prøve. Ikke Var det riktig? Hallo! Vi er jo dritgode på det her. Det her går jo kjempefint. Og nå har jeg fått en ny blomst òg. Meek Du. Ja. Den ser søt ut, da. Ok, Candy Root. Da skriver vi det ned på den der. Candy Root. Flott. Det her går jo kjempefint. Ok, next person. David Schaff. Nei, Schaffer. Han var her i går òg, han. Den Ja. Å, er han postmann? Er det det han er?
Det kan godt hende, faktisk. Her har vi fått post. Det var skikkelig fine tegninger på det her spillet. Sånn, hele det var så koselig, liksom. Ok. Det her er fra Amos Duncan. Ja, ok. Så han har en slags tomt med noen rare planter som gror. Han har aldri sett noe sånt før, og det har liksom funnet seg en sånn plass i sånn dampe, mørke tunneller. Så han tenkte kanskje jeg hadde vært interessert da. Ok, så da tenker han sikkert at vi skal reise dit. Hard not. Hard not. Da tenker jeg at vi går her. Og så finner vi... Her, han sa, det var veldig fint i dag. Og så her er vi nå. Nei, her er vi nå. Her er biblioteket. Og han hadde not slått, eller noe sånt. Hard not. Her. Ja, ok. Her borte da. Oi, en iron gate. Ok, så vi må gi han den planta. Den planta heter Clavillium. Så da skal vi gi han den, og så gir han oss noen informasjon eller noen greier. Og jeg vet, den Clavillium, den har vi fått inn i boka her. En eller annen plass. Vi slenger frem, kanskje. Jeg tror kanskje den var... Åja, her ja! Men har vi den planta? Har vi det? Det er vel ikke den. Her er hjerteforma, det var ikke så veldig hjerteforma. Men en ting vi har gjort, vi hadde jo noe fra han i dag, her. Som vi ikke har gjort. Er det noe vi kunne gjort nå, kanskje? Så får vi kanskje noe mer først. Jeg tenker vi er deg. Ok, så her har jeg skrevet noe om Gosford. Men... On the northeast corner of the wood. Skal vi gå der først og sjekke om det er noe der? Northeast corner of the wood. Står det noe om det? Ok, er det en slags wood her eller annen plass? Her er jo wood. Forest. Men han sa han hadde vært i Gosford til å begynne med. Det var der han ble slått. Begynner vi i Gosford? Her er Gosford, ok. Og så The Wood. Det kan jo være ganske mange forskjellige da. Men skal vi prøve oss på Gosford? Om det er noe som står noe om der om han? Og jeg kommer til å se på noe som helst. Gosford? Ok, vi må live her først. Reise fra den butikken, eller den plassen. Nei, ja, Gosford, der oppe. Da prøver vi oss der. Nei. Nei. Kan jeg vattne... Nå står det nok med å vattne plantene. Åh, nå vattner plantene. Kanskje jeg må gjøre det sånn at jeg ikke dør? Er det lurt? Jeg vet ikke om det er sånn vi er nødt til å gjøre det. Det gir jo mening, det er jo en plantebutikk. Så man måtte nesten... Kan på en måte tenke seg til det. Åja, ok, så jeg må vattne mer. Til jeg sier sånn, puff. Og der er det bra. Ja, ok, da vet jeg det. Det trenger ikke ganske masse vatten. Men det er jo planter da. Det gir vel mening. Var den ferdig? Ups. Ok, den da. Da har vi en liten sånn vattenpause. Det er jo fint det også. Trenger litt pause av og til. Jeg lurer på hva slags blomst det der er. Det så ut som sånn julenisse. Med sånn de oransje hattene. Og sånn skjegg under på en måte. Det var ganske skjønner da. Det var det. Der. Det er mange fine lilla blomster her. Ok, la oss gå lengre bort. Vi har ganske mange blomster nå.
Jeg har sånn to blomster hjemme, liksom. Jeg har to sukkulenter, to sånne bitte små kaktuser. Og begge dør. Jeg vatner dem sånn av og til når jeg kan og sånt. Men det har skjedd seg veldig bra. Så jeg hadde aldri klart å ha en sånn her plantebutikk i virkeligheten, altså. Da hadde nok alle blomstene visnet. Men disse her blomstrene, de skal jeg ta godt vare på. Nå forsvant han mannen. Jeg håper. Jeg vet ikke om sånn, nå er vi på andre dagen, på lørdagen. Jeg vet ikke om det er tid, hvor lenge hver dag varer. Eller om det er sånn, så og så mange personer som skal komme innom deg hver dag. Jeg har ikke peiling, men vi finner vel ut av det etter en stund. Nå driver den der Will to Explore, den driver å blinke litt. Men vi får gjøre oss ferdig med det her først. Ok, nå er det ikke så mange igjen. Jeg tror det her er siste. Håper det. Satser på det. Der, ok. Bra. Da har vi det klart. Gå inn på den her igjen. Det var her han og mannen ble slått. Da kan vi ta en tur dit. Nei, ok, det var bare en dårlig by. Nei. Er det dumt? Er det dumt? Jeg har ikke peil, jo, det er bra, er det dumt? Jeg satser på at det er bra. Ja. Ok, men en annen plass da. Northeast corner of the wood. Nordøst. Ja, jeg er så dårlig på sånne der. Directions, men... må jeg vattne flere planter? Har ikke jeg vattnet alle sammen? Den der, kanskje? Jeg tror jeg vattnet alle sær i steg. Så jeg vattnet på nytt, liksom. Det funker det også. Jeg vet ikke det jeg skal dø. Ok, nå... Ja. Er det bra nok? Den her så jo veldig død ut, den der grønne. Den var jo begynt å bli brun. Men det kan den se sånn ut, det, altså jeg vet jo ikke det. Ok, da ser vi det bra. Her, nå driver den og pipe, blinke. Men jeg vet ikke hvor vi skal. Ok, the wood. Er det den? Low wood. Kan det være den? Nord. Nord er her oppe. Nordøst. Da tar vi den da. Nei, nothing there. Ja. Åja, så jeg må vattne plantene før jeg kan reise videre, på en måte. Nei, da får vi nesten gå videre. Nå driver det å pipe her, kanskje vi... Det piper ikke, det blinker. Jeg har litt sånn ordproblem. Ordproblem. Ok, vi tar vekk disse her. Slipper å se på det. Sier vi at vi har gjort en oppgave. Ok, her. Oi, Ruben, han var... Ja. Han var fin, han. Oi. Han skal til Grisedal skog for å sjekke, for å undersøke et mulig mord som har skjedd. Så, ja. Han har ikke så lyst. Det har ikke så lyst å snakke med han. Det er sisterhood, så det er sånn heksen og sånt, da. Har ikke lyst til å snakke med han. Og lederen deres, Arda, hun er død. Så han tror at de skjuler noe, og han håper å finne ut litt mer av det. Med hjelp av Foxbutton. Så har han lyst til å overtale deg. Så her har vi Foxbutton. Det er sikkert en plante som du kan bruke til å... Ja, det var det vi så på i sted. Ok, så Foxbutton, det er en plante du kan liksom bruke for å få to fremmede til å bli venner. Og for å få et liksom vennskap da. Og da, Foxbutton. Tick, shiny leaves. Ok. Det er det jeg lignet jo på den der. Men da hadde jeg sagt noe om det røde også, tenker jeg. Håper jeg. Ok, vi kan gå videre her. Har vi noe som er bare blad på en måte? Nei. Det kan ikke være den. Ja. Det var veldig merkelig. Hvor er det vi skal finne det da? Hvis vi ikke har det.
Hvor var det han drev og sa det var? Grisdale Forest. Skal vi se, hvor er den? Grisdal. Her. Skal vi gå dit da? Skjønner du, har vi ikke her? Nei. Vi har ingenting der heller, vet du. Hva er det her? Nei, nå blir jeg stressa. Skal jeg vatne blomstene litt mer? Kanskje jeg skal drepe alle blomstene mine? Det kan ikke gjøre noe av. Det kan være den røde, faktisk. Den her er vatnet nå. Det kan jo være den. Med tanke på stilker og sånt. Det kan jo være den her. Den har ganske lik stilk. Men det er jo bare de to som har sånn stilk. Og så er det ingen som har bare grønn stilk, på en måte. Som er liksom den type stilken, i hvert fall. Så jeg vet ikke helt hva vi tenker med det. Har jeg så fått nok vatn nå? Det er sånn dødsometer her nede. Jeg blir litt redd. Ok. Satser vi på at det er bra? Så vi går her. Se om vi kan gå til andre plass da. Kanskje vi kan gå tilbake til biblioteket? Står det. Kanskje jeg har noe mer til oss der? Nei. Nei. Ok. Men Foxbutton. Vi vet jo hvordan det ser ut. Vi vet bare ikke om vi har den. Jeg tror ikke det er den her. Jeg vil ikke si det. Small leaves, delicate flowers. Det passer ikke helt til det. Nei, her er thick shiny leaves. Så det var jo ikke det. Nei, nå ble jeg skikkelig forvirret her. Har ikke jeg fått en blomst nå, kanskje? Her var det clues. Ok. Kanskje vi skal reise dit? Kanskje vi skal reise dit? Jeg skal fylle på... Jeg skal vatne blomstene litt mer. Kanskje vi kan reise dit? Og så... Se om det er noe mer hint der. Kanskje vi får noen blomster eller noe derfra. Går det noe vatn til blomster nå? Det ble masse vatning her, men det er nødvendig det også. Hvor er katten min? Ja, katten er sikkert bak en mann. Tar seg en liten tur. Ok, her er vi ganske godt i gang. Der, ok. Row H, og så The Third River. Her. 1, 11, 2, 11. Kan det være det her? Det blir jo mange 11 her. River Esk. Det sto River H. 11 H. Er det noen som har noe på H her? Det var liksom ingen av disse her som hadde noe med H å gjøre. Spesielt. Håkskilt. Nei. Skal vi se om vi kan gå tilbake igjen og se på denne blomsten. Nei, det var ikke meningen. Nei. Ok, da tar vi på hint, rett og slett. Fordi at det her var litt vanskelig. Har jeg det? Han sier at det har jeg helt klart rundt her. Det står Foxbutton, det har jeg helt klart rundt her. Men jeg har jo ikke det. Har jeg? Har jeg det? Foxbutton. Er det den røde? Kan vel ikke være det. Det hadde vært veldig merkelig. Når jeg ikke har bilder av det. Prøver vi. Nei, det er feil. Hva skjer nå? Nei, nå gikk dødsometeret opp. Hva skjedde nå? Nå ble jeg skikkelig forvirret her. Ok, så jeg klarte ikke oppdraget. Og da knuste kompasset. Er det puslespillbiter nå? For å fikse det? Nei. Hvordan skal jeg fikse det her? Uff, nei, nå ble jeg litt...
Hvorfor er alle ikke dager? Jo, ok. Der. Da har vi én. Da har vi to av mange. Bedre enn ingenting. Oi, nå sier jeg Andy Nussel. Hei. Hei, Andy. Nå skal vi se her. Ok, kanskje passer den der? Nei. Ok. Så vi har ikke klart det her. Vi klarte ikke oppgaven, og da får vi straff. Det kunne gitt meg litt lettere straff, da. Ok, hva med Den. Ok, det var ganske greit, egentlig. Ja. Fint. Kunne den passe der? Nei. Ok, puslespill. Det var ikke helt min beste evne, ser jeg nå. Men det funker vel etter hvert. Håper vi. Kanskje den. Den har vi. Ja. Nydelig. Ok. Og så den. Ja. Hva var det her blei igjen? Er det et kompass? Nei. Et eller annet. Det er det i hvert fall. Ok, hvis vi tar den bort her. Nei. Ok, den skal bort dit. Var det riktig? Nei. Var det riktig? Nei. Da bare prøver vi på alle sidene her. Nei. Prøver de rett opp den? Ok, så jeg var ikke så veldig god på det her, men det går sånn noenlunde etter en stund. Nei. Nei, nå skal jeg skjerpe meg skikkelig her, folkens. Jeg skal ikke ha én. Er det riktig? Jeg skal ikke ha én mer feil etterpå. Jeg skal gi alle riktige blomster. 100%. Ok, det er riktig. Er det den? Nei. Nei, det var feil. Ja, sant. Here we are going very good. Oi. Jo, men det er riktig. Det er riktig. Ok. Litt vanskelig det her, faktisk. Nei. Jo, den er riktig. Nei. Nei, er det riktig? Nei, det var feil. Ok. Det er mer sånn vanlig først. Den. Ja. Ok. Og så nå er det sånn Ok. Nå begynner det å nærme seg noe her. Ja! Å, to biter igjen. Det her var ganske fint. Der. Å, siste biten. Ok. Vi klarte det! Det gikk jo ganske bra, i hvert fall. Så da får vi se. Vi trenger flere hint, tenker jeg. Ja, fortsatt dag to. Lørdag. Her ligger kattepusten min. Jeg vet ikke hva katten heter engang. Du vet, jeg tror den hadde navn, men det var veldig sånn merkelig navn. Ok. Ruben, hadde du vært der i stad? Å ja. Ok, så det er det samme som i stad, da. Oi, nå må jeg nyse. Ok. Det her er jo det som skjedde i stad, da. Han leter etter Hun har lyst til å snakke med hun lederen av heksene, eller søsterkulten. Så han vil ha litt Fox Button. Ok. For å finne ut, for at de skal bli venner. Og for å overtale dem, så vil han bruke Fox Button, som gjør at de blir venner. Det har vi skrevet om i boka her. Det står her. Fox Button, ja. Den ser sånn ut. Men det er jo noe mer på toppen her, da. Når det ikke var den, så må det være den. Skal vi se. Står det noe her spesielt? Ok, det lukter ingenting spesielt. Men da tenker jeg, da må det være den. Håper vi. Er det riktig? Åh, det var Nå ble jeg litt letta, egentlig. For at hvis det ikke var den, altså Da hadde jeg Nei. Ok, Brimlock. Den var fin. Den var grei. Fint å ha. Og jeg må huske å skrive navn på den der Fox Button, for den var litt vanskelig å finne. Det var den som het Fox Button. Okay. Ok, står det ca. riktig? Ja. Fox Button. Bra. Da har vi det navnet òg. Vi har begynt å få en ganske fin samling her, da, med blomster. Det vil jeg si.
Vi tar den ned der igjen. Ja, ny person da. Victoria Gray. Åja, hun hørte det lydene oppe på loftet. Med den blomsten vi ga i går da. Så nå vil hun... så vil jeg skremme, hun vil skremme noen og få deg til å komme seg vekk, på en måte. Det er noen folk... det er noen... Ja, ok. Det er noen folk oppe på loftet. Noen medium. Er det, vil jeg si spøkelsen, kanskje? Hørt? Det er i hvert fall noen greier oppe på loftet, så hun har lyst til å skremme og jage vekk. Ok. Så da vil hun ha Harley Quinn, Blue... Ja, det var nesten i hvert fall. Så da har vi det. Jeg er litt usikker. Jo, vi har det. Ok. Det lignet på den der. Men det var ikke den. Ok. Men den heter, ja, det er en bushy blue. Ok, så den er blå. En blå blomster. Ja, en blå blomst som ser sånn ut. Det klarer vi sikkert å finne. Hvis vi har det da. Det er ikke sikkert. Ingen av oss her var vel riktige? Nei? Ikke som jeg vet om. Ikke som jeg ser. Ok, skal vi gå litt inn i portasje da? Harley Quinn. Det var et vakkert navn, synes jeg. Det er ikke den. For det var Lemon Dandy. Lemon Dandy. Ok, da har vi ikke Harley Quinn. Men vet hun... Nei, hun vet ikke hvor vi skal finne den heller. Så vi kan reise en plass. Er det på tide å gå tilbake igjen til biblioteket i Amble... Hvor var det da? Ambleside? Har det nok mer informasjon til oss der? Nei. Ingen info. Det er jo fint. Egentlig ikke. Ok, så vi skal finne... Oi, vi tar ikke kart. Vi skal finne Harley Quinn Blue. Blomsten som kan hjelpe henne til å jage vekk naboene. Eller deg som bråker i hvert fall. Så vi har den i boka her. Og vi vet hvordan den ser ut. Her. Blåe farger. Blå blomst. Men det er jo ikke masse blåe blomster her. Det er jo ikke den. Kan det være den? Nei. Det har vel, det ligner ikke. Nei. Det kan ikke være. Det er i hvert fall veldig forvirrende. Er det den, kanskje? Gir det mening? Kan det være den? Det står jo sånn downward, på en måte. Blue flowers. Altså, det er det beste vi har hittil. Jeg tror kanskje det er den, jeg. Det var jo ikke, det ligner ikke veldig, men det var ikke sånn kjempe langt ifra heller. Jeg tror det er det beste vi har. Men skal vi prøve det? Kan det være riktig? Ok, vi prøver det. Det var dritbra. Første forsøk og greie. Nå måtte vi i hvert fall ikke ta sånn der ekstra runde. Med å ta, hva var det, en speigel, knuste eller noe sånt. Det var faktisk ganske vanskelig. Ok. Oi! Fått noen nye blomstergreier. Det var jo spennende. Ja. Ok, nå må vi skrive ned navnet på den, for den var veldig vanskelig. Her. Det var Harley Quinn. Skal vi se. Harley Quinn. Der, ok. Jeg tar bare gul farge på alle. Jeg har ikke begynt å systematisere det så veldig enda. Så tenker jeg det er greit nok. I hvert fall nå. Så, ok. Vi går videre. Neste. Oi, hun var ganske tøff egentlig. Du har sikkert hørt masse rykte om at Arda er død. Måtte Arduina rest in peace.
Ok, så hun ble, døden hennes var ganske uvanlig da. For søstrene, de pleier egentlig ikke å gå utenfor sin kult for å få informasjon og sånt. Men du vet, søstrene, de vil at du skal komme inn i skogen. Ok. Men for at vi vet at du ikke snakker og sier det videre til folk, så har vi lyst til å ha Mary Spratt. Ok. Så da har jeg lyst på den blomsten, Mary Spratt. Den har ikke jeg sett inni her, men det kan godt hende vi har den inni her. Marys. Har vi flere sider med det? Ja, ok. Nei, det står ingenting om det her i hvert fall. Jo, kødda. Pranker ikke. Vi har den her. ja, Mary Spratt. Ok. Her. Er det den? The Wide Waxy Leaves. Store blad, ja. Da må vi liksom høre på, og vi er bundet fast med den. Da skal jeg bli bundet fast med den kulten da, søstrene. Det er sikkert fint. Står det noe spesielt i meg her? Smooth waxy leaves. Her står det waxy. Så jeg tenker det er greit. Da tar vi den inn til deg. Var det feil? Oi da. Oi, ok. Ok, det var feil. Uff da. Det var kanskje ikke så bra. Men, altså, det går fint. Det er ikke ingen dør enda. Hvor var det de ville at vi skulle da? Stod det noe? Hun døde i... Jeg snakket om skogen og sånt da, men vi kan gå inn på her. Se om vi finner noe. Eller har vi det? Skal sjekke den igjen. Det kan vel ikke være deg. Wayne leaves, waxy finish. Det kan være disse her også. Skal vi prøve det nå? Altså, vi kan godt prøve. Ok. Jeg trodde ikke det skulle være den. Nei, ok, men det er ganske fint egentlig. Det var ganske rik. Da har vi, oi, et brev. Åh, så søt. Og tegne alt. Ok. Vi har feilet vår jobb som beskyttere av skogen. Våre hemmeligheter har blitt stjelt, og Arda, altså det er hun, hovedheksa, tror jeg, hun har blitt drept. Du finner oss i den dype dalen av Grisedalskog, en mil fra den der sjøen som er overfor Torver. Vær snill og hjelp oss. Dine kjære Sisterhood of Arduana. Ja. Så de trenger hjelp da. Og de står nå i Grisedal Forest. Nærmest oss den der leiken. Ok. Så da skal vi til Grisedal. Her. Torver. Hvor er det? Torver. Der. Nærmest Torver. Og er det der da? Jeg tenker vi skal dit. Ja! Ok, vi fant i hvert fall fram. Ok, søstrene prøvde å stoppe meg fra å komme inn, men jeg viste deg brevet, og jeg fikk gå forbi da. Jeg ble tatt med inn til en sånn courtyard, åpen plass da, og gjennom en stor eikedør, og ned en gang, ned masse trappe og inn til en kald kjeller. Der ligger det på bordet, drapert i silke, er det Arda. Det er ikke ett merke på henne, eller ei skramme, men øynene hennes er åpne og svarte. Munnen hennes, årene hennes, hår hennes, alt er svart som en ravnevinge. Vet du hva som kunne gjort dette? Spør jeg. Ja, ok. Så her ser du da Arda. Hun er sjefsheksa. Hun er drept. Og de vil ha ren. Ren. Det tror jeg vi står om inni boka vår her. Skal vi se om vi finner den ren. Skrev jeg ned Mary Spratt? Nei, det skal jeg faktisk ta og gjøre. Her. Ok. Må ha litt system i sakene, vet du.
Hva var det hette? Mary Spread? Der, ja. Ja. Ok, fint. Ok, Ren. Er det noe vi har i nærområdet her, da? Der. Fint. Vi har begynt å krysse av ganske mange blomster her, egentlig. Så flott. Flott. Så er det flott. Ja, veldig fint. Her. Lange blad. Og det blir ofte svarte hvis det kommer i kontakt med noen spesielle sånn gifter og sånt da. Men disse her kan bli brukt for å finne et giftstoff, egentlig. Det lukter rart. Ok, da tenker jeg umiddelbart på en, og det er en her, som begynner å bli litt sånn svart. Skal vi se på den da. Ok, den lukter, jeg tror det betyr at den lukter skikkelig ekkelt. Jeg er ganske sikker på det. Har en lukt som klør meg i bakenden av halsen. Jeg tror det betyr at den lukter ekkelt, og da tror jeg det er Ren. Vi prøver. Ja, gitt den da. Vi var kjempeflinke på det her. Og da får vi jo Grey Sandfire, og vi får til og med to nye planter. Det var så fine. Det var skikkelig tøffe planter, faktisk. Ok. Skal vi se her. Ok, Ren. Da må jeg skrive ned. Det var den. Da skriver vi den. Det var Ren. Skriver vi på feil nå? Nei. Ren. Der, ja. Ok. Bra. Så nå kan jeg også da gå inn på etterpå og se her navnet på alle plantene. Så har jeg det til senere hvis noen spør om det samme, på en måte da. Så det er ganske fint. Ja. Ny person da. Isidore Burbage. Han har vært her før. Jeg er så nærme å rapportere deg din half-wit. Den forrige planten din, den ga meg skikkelig, den gjorde sånn, den ga meg skikkelig utslett, og jeg begynte å klø masse. Så jeg skal slå ned denne lille... Oi, hva står det her? Oi. Ok, så han er ganske sur da. For jeg har gitt han feil, og han... Ja. Så han er ganske sur i hvert fall. Så hvis ikke jeg er en riktig plante nå, så får jeg konsekvenser. Og det har vi jo ikke lyst på. Forrige gang så knuste jo noe greier. Jeg måtte sitte sånn 10 minutter og pushe det sammen igjen. Og nå... Det her tror jeg enda verre. Ok, så han vil enten ha Butterdale or Meekdew. Skal jeg velge, eller er en det riktig? Ok, men han sier at huden hans klør veldig. Så da tenker jeg vi må ha noe mot rashes. Og det vet jeg vi har. Sikkert noe som vi ikke har hatt før da. Kanskje... Nei, ingen av oss er trygg. Her får du masse styrke. Nei. Ok, jeg tror ingen av oss er. Det er ikke helt riktig. Men ok, det var ingen av oss er. Da går vi videre. Vi må ha noe. Det var noe som sto at det var sånn mot rashes, utslett og kluing og sånt. Så jeg tenkte... Oi, hva var det stod her? Nei, det var den jeg fikk forrige gang, tror jeg. Skal vi se. Kanskje det står lengre borte? Nei. Nei. Vi kan jo gi en gift da, håpe at han dør. Neida, det var kanskje litt slemt. Men, vi kan ta... Alle disse var feil. Ok, så tar vi... Ja, han vil enten ha Butterdale. Den der. Eller Meekdew. Butterdale først da, hva gjør den? Form of poultice? Hva er det for noe? Åh, her! Ok!
Den, ja, den blir ofte, den har blitt i mange århundre, så den blir brukt til å kurere uslett. Så det er jo riktig det den vil ha, sant? Gikk du? Kanskje ikke hva den gjør da. Og da får, ja, ok, så Butterdale, den gir deg sånn, den er liksom, den gir deg masse, den tar vekk alle uslettet ditt, og det blir kjempefint. Og så gikk du på andre hånda, liksom. Den gir deg masse utslett. Så da tenker jeg, vi gir han den her, for den var kjempebra. Den var slett. Vi gir han Butterdale blomsten, for den skal kurere alle utslettene hans da. Så da må vi se om vi finner den. Ofte, den gror ofte i klumper på i dalsidene. Og den har mørkegrønne blad. Mørkegrønne blad. Kan det være den? Kanskje. Men jeg vil ikke gi han feil heller. Sånn, det er jo ikke den nå da, men kan det jo være det her? Og det kan være den. Det er liksom, det kan være ganske masse, sånn, det kan jo være den her også. We never know, liksom. Men, jeg tenker, nei, ok, men jeg har ikke lyst til å prøve heller, for hvis, tenk å si han feil da. Ok. Jeg tenker vi kan begynne med se på den. Den gir kanskje mest mening. Smooth wax live. Jeg sier lives, det er jo leaves. Ok. Men den ser sånn hakket ut på en måte. Nei. Nei. Det her da. Oi. Kanskje jeg skal vatne blomstene litt. Nei, ikke akkurat nå. Den der har jeg heller ikke fått noe. Det der. Men, ja. Ingen av disse bladene var liksom den, men det er jo feil. Ingen av disse her hadde sånn riktig blad. Hva med den da? Small leaves, delicate flowers. Tror ikke det. Den da. Pleasant scent. Pleasing scent. Og den her har lukte smør. Nei, ikke den heller. Den da. Nei. Ok, men kanskje vi ikke har den? Det er ikke sikkert vi har den heller. Den, kanskje? Nei. Den har navn. Skal vi se. Går på den liten tur her borte da. Ja, den kanskje. Ser du bladet der? Ja, ok. Der har vi den. Ok. Det var så forvirrende når du bare ser bladet, så ikke fargene eller noe sånt. Men, ok. Men det, den så jo fin ut. Den lukta butter litt. Åh, takk og lov. Det, tenk hvis jeg hadde fått feil på den, sant? Han hadde gjort noe slemt mot oss. Han hadde brent ned butikken vår. Han hadde gjort noe dramatisk. Oi, nå får vi en ny. Ok. Ja, men det var altså, en kjempefin andre dag. Det var jo, altså, kunne det gått mye bedre? Kanskje. Men det gikk veldig bra. Det vil jeg si. Hallo. Og så, oi, vi klarte det her også. Vi hjalp jo hodet heksa og alt. Ble med en liten kult. Ble trua av en gammel mann. Men, altså, alt i alt. Det var jo ganske bra. Altså, det her spillet var skikkelig kult. Jeg har aldri prøvd det før. Og jeg har aldri streamet for heller. Men jeg synes det gikk ganske bra. Og det her spillet var ekstremt kult. Så jeg skal helt klart spille det flere ganger. Så har dere lyst til at jeg skal spille det flere ganger, så bare skriv i kommentarfeltet. Og så ser vi dere senere. Ja. Tusen takk for at dere så på videoen. Ha en veldig fin dag. Og så gjerne abonner og følg oss på Twitch og på YouTube og overalt egentlig. Ha det bra!